Vi hører det. Vi har disse talene som blir holdt her. Og vi merker det når disse ordene treffer.
år gammel norsk museum. Det fryder hjertet mitt å se at så mange mennesker her I dag. Det med på å understreke ekstra godt hvor mye vi elsker profeten vår og står sammen I solidaritet I en fredelig markering. For det nok slik at om man elsker profeten fred være med ham, så følger man hans fotspor. Og hans fotspor lærer oss å leve som fredfulle mennesker og respektere alle, uansett religion, hudfarge, kjønn og å være ærlige og rettferdige. Når jeg ble spurt om å holde et innlegg på markeringen I dag, ble jeg bedt om å snakke litt om hva profeten betyr for meg som et muslim I Norge og hvordan min fremstilling av ham. La meg si aller først at jeg innlært, og jeg har heller ingen formell utdannelse innenfor islam. Men det noe jeg vet, så